Ja, hola amigos. Her kommer det et lite reisebrev fra Guadalupe. Rare greien det ikke, for det har skjedd så mye. Så det har ikke blitt at vi har filmet noe. Det startet jo hele da med at rett før Obando, noen kilometer før Obando, da bare stoppte bilen midt på veien når vi kom ikke oss av flekken. Så jeg måtte tilkalle Falken. På veien fra Obando til Guadalupe merkte jeg at det var noe rart med klutsjen. Når jeg skulle svinge inn på campingplassen i Guadalupe, så var det omtrent umulig å få lagt giren i A-en. Og når jeg da var kommet inn på campingplassen, så fikk jeg lagt den i revers og rygge, og kom ikke lenger. Jeg ble stående der. Riktig nok på en plass hvor vi kunne være da. Det var jo inne på en parsell, så vi kunne være der til neste dag. Selv om det ikke var vår favorittparsell. Men med hjelp av litt sånn, skal vi si, telemekanikk. Jeg har jo en veldig, veldig flink mekaniker jeg kjenner i Norge. Så sendte jeg litt tekster, og jeg sendte bilder og sånt. Så ser det ut som at det er i orden nå, da. Vi hadde jo tenkt oss til Plasencia, men det tør vi ikke. Så vi tar og kjører tilbake til Merida i morgen. Så får sjekket opp på verksted, for jeg vet ikke jeg akkurat om mine kunnskaper som mekaniker er til å stole på. Og vi er jo nesten 13 mil vekke allerede da, så jeg har ikke lyst til å øke avstanden. Sånn, hvis vi trenger tøving, så er det jo greit å være nærmest mulig mer i det. Det skjer et eller annet her. De holder på å stenge veien her i Guadalupe. Det skal tydeligvis være et eller annet i sentrum. Det er sikkert mye støy her, for det pleier jo ikke å være sånn trafikk her som det er nå. Sitter rett ut forbi stambaren vår her i Guadalupe. Kan jo se hvordan det ser ned over gata her da. Hvis jeg bøyer meg litt til sides, så går det an å se det. Og så er det jo de har sperret av. Og så... Ja, det ligger kloster og bakom der da. Det som jo har skjedd her, er ikke så mye. Vi har hatt kjekt for så vidt da. Første natten, da sov jeg omtrent ikke på grunn av at de lurte på hva verden vi skulle gjøre med bilen. Vet dere, så kommer seg fra Guadalupe til Merida uten egen bil. Det er ikke lett. Jeg har googlet det på gården. Du kan ta en taxi til Cáceres, nå på tilbud til 110 euro. Og så kan du jo ta bussen fra Cáceres til Merida. Men de korresponderer ikke, så du må ha en overnatting i Cáceres. Så nei, det er ikke det letteste i verden. Nei, faktisk det eneste vi filmet, det var i går. Vi gikk litt rundt der og kikket på utsikten, og så var det en... bil, du vet sånn som du hadde før i tida i Norge, sånn høytalerbiler hadde vi på valgdagen, sånn stem høyre, stem venstre, men i hvert fall ikke stem arbeiderpartiet, ikke venstre heller forresten, og i hvert fall ikke stem arbeiderpartiet, kjørte de rundt og sa på høytalerbilene. Ja, de ville vel gjerne at du skulle stemme arbeiderpartiet da, men jeg mener etter det du har sett at Åse Kleveland har gjort mot kulturlivet i Norge, så er det rett og slett forræderi å stemme arbeiderpartiet. Altså, hvis du har lyst til å svike hele kulturlivet i Norge, så stemmer Arbeiderpartiet. Altså, jeg gidder ikke snakke om Åse Kleveland, og jeg blir bare hissig av det. I Spania er jo ikke sånne radiobiler med høytalere på taket, da. Det er ikke ulovlig. Her har de lov å kjøre rundt med det hele året. Og i går var det en litt spesielle. Hør hva de snakker om her. Hør hva de driver med reklame med høytalerbil. Den synes jeg var rett og slett snodige. Med disse bildene så lar jeg dere få lov å være i fred. Jeg skal ikke si et ord etterpå. Her er bildene fra i går.
Dona Sangre, hoy día 9 de junio, en el Centro de Salud de Guadalupe. Desde las 6 de la tarde hasta las 10 de la noche. Acude a donar. Te necesitamos. Necesitamos tu sangre, aquí y ahora. Dona Sangre, hoy día 9 de junio, en el Centro de Salud de Guadalupe. Desde las 6 de la tarde hasta las 10 de la noche. Acude a donar. Te necesitamos. Y ahora, dona sangre, hoy día 9 de junio, en el Centro de Salud de Guadalupe. Desde las 6 de la tarde hasta las 10 de la noche. Acude a donar, te necesitamos. Necesitamos tu sangre, aquí y ahora. Dona sangre, hoy día 9 de junio, en el Centro de Salud de Guadalupe. Desde las 6 de la tarde hasta las 10 de la noche. Acude a donar, te necesitamos. Necesitamos tu sangre aquí y ahora. Dona sangre hoy día 9 de junio en el Centro de Salud de Guadalupe. Desde las 6 de la tarde hasta las 10 de la noche. Aquí de donar te necesitamos. Necesitamos tu sangre aquí y ahora. Dona sangre hoy día 9 de junio en el Centro de Salud de Guadalupe. Desde las 6 de la tarde hasta las 10 de la noche. Acude a donar, te necesitamos. Necesitamos tu sangre aquí y ahora. Dona sangre hoy día 9 de junio en el Centro de Salud de Guadalupe. Desde las 6 de la tarde hasta las 10 de la noche. Acude a donar, te necesitamos. Litt spesielt, hva? Meld deg på helsesenteret. Vi trenger blodgivere i Guadalupe nå. Helt utrolig hva de kan bruke sånne høytalerbiler til. Ha en riktig, riktig god lørdag. Det var en utrolig aktivitet å være her i dag. Så selv om egentlig jeg har avsluttet hele billedbrevet mitt, så må jeg ta med dette her. Se. Vanligvis er det ofte en god del sånne pilgrimsturister her som skal opp og kysse jomfruen oppe i klosteret der, men jeg tror ikke noen av disse har tenkt å kysse jomfruen. Vi får se hva det fører til. Så her de får til og med ta syklerne inn her, det er jo ikke dårlig.
Nei, Guadalupe er en by som gjør det meste for folk, det, så det forundrer meg ikke at de kan ta de inn her. De har vel et bakrom her inne på, vet du. Det er jo stambaren vår, dette, men det er jo også et pensjonat her, og de har sikkert en patio, så de kan stille syklerne på. Veldig mye motorcykler også å se i dag, en hele haug. Sikkert 50 stykker. Jeg lurer på hva som skjer i dag. Hvis det skjer noe særlig i dag, så får dere se det i morgen. For det verste, nå må jeg bare begynne å laste opp denne videoen her. Vi skal jo bruke nettverket til baren jeg sitter på her nå. Så ha en fortsatt riktig, riktig god lørdag. Og jeg håper på en ren utgang. Der fikk jeg en ren utgang. Et korrekt klipp, med andre ord. God lørdag.